Gratulerer med dagen, Lillehammer! Fåbra Lillehammer historielag ønsker å fortelle historien bak heisingen av byflagget vårt på 17. mai. Vi må tilbake til 1857, til en høyere skole, der studentforeningen tidlig på morgenen ved solrenning gikk til fossene for å drikke eggedosis, salutere kanoner og punch og arak og holde taler tidlig på morgenen. Fra 1865 så ble musikkforeningen med på dette toget, med alt mulig oppi her. Og fra 1907 så fikk pikene lov til å delta. Sammen med at vi hadde fått nytt stortorg og ny flaggstang, så fortsatte dette her da med offisiell heising tidlig på morgen. Fra 1920 så fikk vi speiderne med i morgentaget. Vi fikk offisielle regler i kommunen med flaggheising. Og fra 1927 så var det nasjonale regler som sa at vi strengt tatt ikke skulle heise det så tidlig, men først klokken 8. Lillehammer fortsatte likevel tidlig med vår flaggheising. Utover på 30-tallet så slutta den høyere skole å delta, og byen måtte kjøpe inn egne flagg og flaggborder. Og når krigen kom så ble det forbud mot dette her. Etter krigen så var det bare musikkforeningen, speiderne og 17. mai-komiteen igjen i morgentoget. De tar en runde ned i byen og heiser flagget klokken 06.45 og er ferdig med taler og alt til klokken 07.00. Jeg ønsker alle en god 17. mai.